Det er fint jeg har fått satt dem på plass da. Det er bare svar. Åh, jævlig sukker. Ja. Nei, ingenting. Hva var det? Lukta det vondt da med noe? Nei. Lukta det bæsja med? For jeg har bæsja i buksa. Nei. Nå sitter jeg og gnir det utover. Det blir sånn Nutella-legg på bokseren min. Oi. Det var litt sånn billig. Oi. Hva så den her da? Lost Words. Du-du-du-du-du-du-du. Faen. Under vei. Det var masse i takt med ordentlig musikken nå, jeg. Hørte jeg? Begynner du å pirke meg i nasen, Ole? Nei. Får jeg snyten på, jeg? Nei. Jeg ville ikke ha meg i episoden her. Men du har fått ferie i dag. Ja. Hei. Hei. Det er takk i Saria. Det der var jo han som nekta deg avgang for at du ikke hadde troll først, da. Det var han jo måtte ha troll først. Liksom så viktig person, han, dere fyren der. Ja, han er VIP. Han som får deg på beste nattkoblan til å se det sånn. VIP er det very important player. Person i hvert fall. Player. Okay. Og den der er så støgg! Kan du passe telefonen din bare litt rann oppover? Thank you. Det er lommeboka mi. Åja. Åja, det er... Det er der jeg behøver ting og sånn. Slutt med hukshoten. Hva er det for noe? Er det okse? Jeg vet ikke, det er støkt. Det er sånn... Taurus. Oi. Se der! Det er så nasty! Jeg skremmer oss! Se dårstig han er! Jeg er bøff. Det er Anders. Yeah. Mista Halm. Anders da, gitaristen i Husto. Eller, en av gitaristen i Husto. Ja. Har vi ikke sagt det? Og han var syltynn før. Men nå har han, etter flere år med trening, så har han blitt skikkelig bøff. Ja. Og nå... Kom an. Like støgg da. Nei, ja. Anders er goding han. Ja, goding. Det er han som kom med ordet goding. Gohin! Ja, gohin. Åh. Det er så gohin, det. Han. Vent litt. Around and around and... Hvor støgg han er. Ah! Abbe! Mm-hmm. Jeg hadde YOLO-strats. Ja. Da har ikke vi gjort det å være det! Det er kula seg inn på slutten av, som står og slår i gulvet, skulle du si. Hvordan skal jeg... Ja. Du venter noe til den snur seg, kanskje så kan jeg hoppe. Ja. Han ivandrer og blinker. Ja, han... Det er tøft da, når... Hvis ikke har fått med det, han... Vi blinket hele spillet så langt, og... Hvis du rest. Oh yeah. Det var skills, ok? Dunching på høyt nivå her. Der er jeg! Åh, se på den. Se på den bare litt. Jeg må tisse! Hvilken tempel er det her? Det er første tempelet som voksen. Forest Meadow. Okay. Ikke det er han shake? Nei. Er det nødvendig meg og alle andre? Nei. Mest da. Er det der du skal... Han kommer nå da. Det er bare å... Neit meg. Hallo! Og så færen. YOLO! Skjer jeg, kiss! Bli med på tilleren og kjøp meg, eller? Åh, jeg fikk lyst på burger. Det er sykt awesome der symbolene her. Er det? Det er det som er på skjoldet, tror jeg. Nei. Jo, på speilskjoldet, ja. Ja. Ikke på skjoldet der, da. Nei, bare på skjoldet. Men hvis et skjoldet laget av speil, hvordan kan det ikke knuses? Åh. Det er en vals. Det er sykt fin, sier. Hvem som har noe musikken der, da? Hvem som har laget musikken, tror jeg? Jeg gikk med. Jeg vet at han som har vært i morgen er en Shigeru Miyamoto. Mm. Shigeru Miyamoto. Arigatosa. Det er slek på hendene dine. Det er så mye du skal gjøre. Ja, det, sorry da. Skal jeg bare si... Kan jeg bare få sitte her og være rolig og ikke si en ting sånn som han gjorde? Nei, sier mye rart. Hvilken belte har du på deg? Ingen. Nei. Hvilken belte har du på meg?
Jeg vet ikke. Hva skal han tåte da? Hva kan jeg se? Jeg har ikke noe belte. Hva skal han tåte på det lille, den jævel? Å, drit og skuve unna puffen. Hva kan jeg gjøre når han angriper meg som sånn der? Sitt i ro, og lett en klei. Du må slutte å være så sur, Sten. Ja, du sa, han sa jeg skulle få lade meg klei. Få klø det litt i kinnet. Nei. Vær så snill. Du. Jeg har ikke noen, heter ikke du, du. Jo, det gjør du. Nei. Hei, du. Det er så frekk, det. Nei, det er det ikke. Ja, men altså, sånn som han Stian nå, når vi sa han ble lærer. Vet du hva, skal jeg fortelle deg en ting? Ja. Jeg blir for nærmet av folk som blir for nærmet. Hæ? Next level... jeg blir for nærmet av folk som blir for nærmet. Så hvis jeg blir for nærmet, så blir du for nærmet av det? Ja. Makes sense. Og jeg likte musikken her også, det var min hjelp. Oi, jeg kunne bare gå bort til veien om noe, tror du. Nei, nei, nei. Her skal jeg bruke utseende, det der skal brukes til. Ja, ja. Hvordan er det? Har dere nok ved for vinteren nå, sikkert? Ja, det, ja, jeg tror... Nei, ja, jo, jo. Kanskje litt, jeg skulle ha hatt lite mer til å lage. Har dere merket at dere fyrer i dag? Ja, så gjør det. For det er små kultur på opp der. På sommerstid. Og så hjelper det jo at det liksom... Det står opp vinduet ned, og det trekker jævla kaldt for gulvet her helt opp, liksom. Du vet, det er det som er... Jeg herrer deg ikke å være i kilderen i mange år. Bare lest ned i kilderen i mange år, du. Ja, cold don't bother me anyway, vet du. Sånn seriøst, når Elsa sa det første gang, tenkte jeg bare sånn, ja, hun forstår. Nei, nei, men det var bare sånn, hva er det bitch som det er, da? Altså, gulle har aldri plaget meg, men jeg går ikke, jeg stekker ikke opp på fjellet, liksom, og låser meg bort for det. Jeg liker ikke at det er kaldt, så skal jeg stekke på fjellet, da. Du er allerede på fjellet, sikkert. Ja, men, jeg har vært i en dag, da. Elsa liker jo at det er kaldt. Nei. Conceal, don't feel, don't let it show. Well, now they know. Let it go. Shh. Ja, det er copyrighta, garanterer jeg. Blir mute av alt lyden din nå. Ja. Fuck it, sier jeg da. Ja. Fuck det. YOLO. YOLO betyr... Jeg synes det er så snodig. Det er betraktelig mye vanskeligere å bli voksen i spillet her, altså. Når du blir voksen da, så er dungeonen så mye hardere. Ja, men det reflekterer virkeligheten her. Ja, du går og legger det hos her, og så plutselig så vokser så alt et helvete. Ja, det er jo sånn... Er sånn du føler det? Sånn er det. Det er en dag der du er ikke voksen, og så er det en dag der du er voksen. Ja. Så du føler deg voksen? Du har aldri følt deg barnslig på mange år, du nå? Ja, jeg har aldri blitt voksen. Nei, ja, du har vært deg voksen, eller nei? Nei, nei. Jeg skjønner. Men jeg er stærsk, og jeg skal gå ned. Å, fy, de rakker den masse som meg. Som en Anders. Kan han stene ikke er så tom da? Halluminium. Tom inni. Papp. Jækla stor pappesk. Sånn har du levert noe varer. Det var jo sånn de flytta blokken på pyramiden før i tiden. Hva var det? Det var en mann som stod skruvaren. Storskruvaren, vet du. Ja. Han fikk titta en storskruvaren. Noe av pyramiden var satt med slave, men det var mye som var arbeidskraft, var det ikke det? Jo. Ja, jo. Og da fikk betalt med øl og sånt. Ja, da har noen sten kunne arbeide for henne, da. Gjæret her du skal få i kasserol. Ja, det er jo altså det. Det er der musikertradisjonen kommer fra, da. I kasserolforspillingen. Å, det jævlen søkket det har vært en spilling, da. Så det er egentlig slavarbeid, da. Jeg husker første gangen jeg var på en spille... da jeg var på en spille jobb, og så fikk jeg faktisk legit ordentlig cash. I liksom for å gjøre det, bare sånn... Jæven! Går det an? Her er det ekte jobb, ja. Ja, jeg husker, jeg synes vi sugde. Ja, hva gjorde det? Spill på et juleball, så skulle vi få penger for det. Hvem da du ga? Ja, og noen fra klassen. Han? Og... Altså, det var... Det var mange sanger, og... Vi spilte to... Var det mange sanger? Ja, vi spilte to sanger, og vi spilte dem dårlig. Skal du ikke med oss, Stian, spille black metal på juleball? Bare Jokdal, vet du. Black metal på juleballet. Det var svegt, det. Bra jobba! Jeg tror faktisk vi ble litt smålig buende fra scenen, men ikke vei kom rektor, og de var så flink her i penger, 4000 kroner. Hva? For to sånne? Nei, det er 2000 kroner fordelt på fem. Det var dårlig. For to sanger. Du vet ikke å sitte og ga på et mer, så. Da jeg fikk betalt for spilljobben, så stod det som spilt Åge Level Livet sånn 8 ganger på rad. Og fikk godt betalt for det, da. Eller var ikke det at hun spilte, det var bare at de andre ikke fikk med sånn sangen var over. Så når liksom oss var ferdige, så bare alle, Åge Level Livet!
Og en gang til! Ok, det var trivelig. Det var trivelig, det var artig. Da, for å si det sånn, da var jeg så gira da, at jeg merket at jeg sto oppe av ampen min og spilte da. Jeg hoppet opp og stod og liksom drev huset der. Yeah. Og så var jeg så giret at jeg fikk ikke med meg, så når jeg stod oppe bassen da, så gikk jeg og tenkte, faen galt det. Så så jeg skjorta mi hadde åpnet seg da, alle knappene. Yeah. Så jeg bare, oi. Sorry! Meningen var å klyse opp, men det var jækla artig. Husker du hans det? Jeg har glemt å nøkkel. Er ikke typisk. Ja, ja. Sist kan man pinne, nå er det nøkkel. Aldri bra nok. Nei, jeg vet. Sånn er det. Hvor du finner den da? Nei. Er Janna der? Skal se om det er den her, kanskje? Det er ikke noen her, du kan bare gå videre. Jeg er så gassy. Gassy. Ja, jeg skal... Og dem her, stealth holes. Dem... Du må slå begge to for at din, ja, de skal perish. Det er ganske kule fiender. Ja, synes du det? Det er det. Jeg synes liksom de har en god mekanikk, og de er... Ja, men de har, ja, de har faktisk bra... Det er pain, og de er jo mest irriterende fiendene i hele spillet. Du må faktisk tenke litt for å klare. Ikke Darkling, da? Takk for det. Ja. Han kan gjøre det. Det gjør litt pain. Sånt! Ja, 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 ja. Og jeg trodde det her skulle bli Deathless. Da var det det siste av Ocarina of Time. Ja. Da hadde jeg slutt på Hero of Time nå. Da er døden, da spiller jeg ferdig. Ja. Ja, ja, nei! Nei, neste gang skal vi prøve å gjøre ferdig Gras-tempelet. Da skal vi faen... Gras! Da! Skog. Skog-tempelet. Skal vi bli ferdig i skoga? Skal vi gjøre ferdig ånda, for å si det sånn. Ok, ha en fin dag! Ha det!